Hei, hva skjer? Alexio! Jo, en Simon Haas! Ibe! Den er gav seg, men... Jeg er Alexio! Alexio! Jeg tenkte at du var snill. Nei, det var plutselig. Skal du ikke si noe? Jeg er den største fan! Sebastian, 61, jeg kan ta en titt. Alexio! Du, jeg er din største fan! Jeg er din største fan! Jeg er din største fan! Ja, jeg tror bare jeg har det nå. Men Alexio! Hei!